Thomas-test, da ligger pasienten på kanten av benken med rimelig maksimal fleksjon i begge hofter. Og på den siden du da er interessert i å undersøke, så ekstenderer du da hofta. Og da med flektert kne så blir jo det da en rectus-test, for da strammer du den maksimalt. Og så hvis du da gjør det som om med ekstendert kne, så blir det en iliopsoas-test. Og hvis da du ikke klarer å ekstendere forbi null, så er en av de musklene stram. Og hvis jeg nå illustrerer det ved å si at Maries hofte stoppet i den stillingen der, så vil da ved å flektere ytterligere eller rotere på bekkenet, så vil den se at de beveger seg sammen.